Slik ser min norsk smartøving ut for læreren. Når vi har markert klasseaktivitet, får vi en oversikt over hele klassen. I denne fanen kan vi velge hvilken periode vi har lyst å få opp informasjon om deltakerne. I oversikten over tema og deltema kan vi se hvilket nivå som ligger innenfor de ulike temaene, og hvor mange deltakere som jobber innenfor dette temaet. Når du klikker på et tema, vil du få opp en oversikt over læringsmålet innenfor de ulike nivåene og hvordan deltakerne ligger an her. For å få opp en prosentvis andel, bare hold musepekeren over de ulike søylene, eller for å se navn på deltakerne som ligger innenfor dette mestringsnivået, klikk på søyla. For å vise på A2-nivå går vi ned og klikker på plusstegnet. I tillegg til temaene kan vi også se hvordan deltakerne ligger an innenfor grammatikk og språklyder. Den delen finner vi helt nederst på siden under temaene. Her kan jeg også åpne opp og få en oversikt over mestringsnivået til de ulike deltakerne innenfor de ulike områdene i grammatikken.